Gratulerer med dagen og velkommen til Nordreisa kommune sin Facebook-sending her på 17. mai. Se her for et vakkert syn. Vi har fått besøk av Nord-Troms motorhistoriske, som har allerede vært og kjørt en parade og skal en runde til. Vi skal høre med en Torbjørn Evange. Man kan fortelle litt nærmere. Gratulerer med dagen, Torbjørn. Hva skal du ha? Det er ikke så. Dere har allerede vært og kjørt en runde. Ja, vi må jo det. Når det 17. mai, så må vi ut og lufte oss. Så det bra det. Vi har kjørt litt i Sørkjosen. Skal dere kjøre flere plasser? Ja, vi må ha oss en liten runde opp. Og vi kjører primært der hvor det går an å kjøre rundt. Så hvis de kjører Moan antagelig, kanskje Rovda, så får vi se om det blir øvrig. Ja, med fin musikk, hører jeg. Ja, ja, musikk må vi ha. Ja, når det er sånne spesielle forhold som det var både i fjor og i år, og vi ikke kan gå i folketog, så synes jeg det er veldig bra at dere kan lage litt liv i gaten. Ja, men jo, vi er jo veldig glad for at det ikke bare kongen som kjører veteranbil på 17. mai. Vi har satt en del på. Ja, det er bra. Kan du si noe om noen av de bilene? Det er utrolig flotte biler. Det er jo mange spesielle biler, og nå er jo ikke bedre i orden. Ja, vi går litt nærmere. Hvor gammel er denne bilen? Han var veldig mye dårlig, så den har vært... Vart demonterat helt i vinter. Och pussat upp och den är blivit där som snyggt. Det är ju fint. Det är inte samma körkomfort på det här som på det nya. Ja, det blir bättre. Lite lätt att svinga för exempel. Ja, ja, ja. Och vindusviskare, går det med sig själv eller på många? Nej, det är sikkerhetsbelte, for eksempel? Nei, det er ikke et krav. Det er ikke sånn krav om sikkerhetsbelte, vi har ikke det godt. Nei. Så de som har det krav om sikkerhetsbelte, de har ikke det. Ja. Hva med sånn varmeapparat og sånt ting? Ja, vi har de fleste. Ja. Nei, ikke alle. Bilene står innendørs om vinteren. Ja, det er jo mange årsaker til det. Det er jo vinterbil. Og her er jo også en som har vært gjort veldig mye med. Tor! Er det du som har en så flott bil, Tor? Hæ? Det er du som har en så flott bil. Ja, jeg har den nå enda. Ja! Må holde mikrofon så vi hører. Ja, hvor gammel er denne bilen? Fra 64. 64, ja. Det har gjort mye arbeid med den. Ja, dette blir jo bestandig. Ja. Ja, virkelig flott. Vi er heldige med vær i dag, så det går an å bruke den. Ja, det er akkurat. Det var nesten ikke holdt på å kjøre igjen. Sitt den. Ja. Hvor mange medlemmer er dere i klubben nå? Ja, vi er vel litt i underkant av 70. For hele Nord-Troms? Hele Nord-Troms. Ja. Men de aller fleste er jo fra Nord-Troms. Ja. Men jeg tror det er ca. 50 fra Nord-Troms. Ja. Det er jo bra medlemsmasse. Ja, visst er det det. Ja. Det er faktisk ikke så mange klubber i Nord-Norge som er større. Nei. Så er det jo sånn med det som er alt annet på foreningsliv, så er jo alle like aktive. Nei. Er det like mange biler da? Det er flere. Det er flere biler, ja. Ja, ja. Det er mange som har flere. Mm. Jeg har noe to. Ja. Du snakker om sikkerhetssel. Jeg har en Skoda Octavia fra 1962 hjemme, og den er ikke sela i helt. Mm. Det var første bilen jeg hadde vært av, jeg sånn. Ja, så pleier dere hvert år å møtes og kjøre på treff og sånn? Ja, det gjør vi jo. Vi har skatt et eget treff her, hvis nå koronaen tillater da, i Sanktenstreffen. Ja. Og det pleier vi å ha, det er liksom terminfest da, hvert år. Og så er vi jo rundt på andre siden treff. Mm. Ja, i hele Nord-Norge. Mm. Det er jo
Så det är socialt också. Ja, självklart. Till att dela en felles hobby så. Och så är det ju, det är ju, jag syns att det är otroligt viktigt att ta vare på. Det är ju snack om den kulturarven som vi har. Mm. Och det är inte som vi lever kanske med sista generation veteranbilar. För de här elbilarna som kommer nu, det blir aldrig veteraner. Det är bara sånt det. Mm. Hvordan har du utav de medlemmarna då? Är det många lite yngre eller många ungdomar? Nej, dessvärre. Ja, vi är ju ganska unga allesammans, Tor och jag. Ja. Ja, det är men nej, vi skulle gärna ha yngre medlemmar också. Mm. Så det är faktiskt en målsättning som vi har. Det är inte längre vi ska göra med det. Kör. Det är alltid elektrisk. Ja, sånt. Ja. Nej, men det är ju svårt för korum. I årets miljö så är en 45-åring är ganska ung. Ja, det är det. Men dere önskar alltså yngre medlemmar också välkomna. Ja, jag önskar yngre medlemmar, ja, som välkomna nu. Och nu har vi ju är så heldiga för att få oss i klubblokalet, så går det om faktiskt och gör något mer. Ja. Så det är nog en målsättning att knyta kontakter till yngre medlemmar. Ja, och vi har ju ungdom som är motorintresserade också. Ja. Den där får vi ta vidare. Det är bara en fördel både för oss och för dem. Mm. Och det är ju otroligt hur mycket kunskap som sitter som för exempel han Tor och många andra. De har enorm kunskap. Mm. Så för de där kunskapen är ju i färd med och, mm. och därför är det och många yrken som har knutit upp mot bilar. För exempel som en salmaker som lagar nya sätar. Det är sådana yrken som inte finns i Norge längre. Mm. Och som folk säger satan till utlandet för att få sydda. Det är ju inte salmakare att finna på landet. Men det finns inte någon. Är du på den hjärtan? Ja, det kommer någon sån där. Ja, vi hade en här som ploppade upp av och till, men det är ingen som är professionell och som liksom har det som yrke. Nej. Så det är faktiskt som, jag är ju också med i organisationen på mansbasis. Och det är en av de tingarna som vi jobbar med att få lärlingeplatser för som speciella fag. Mm. Och det gäller salmaker, men det är också någon annan. Mm. Det är ju många av de här skickade gamla bilarna, det är ju träverkare. Ja. Och du finner ju ingen snäckare i Norge som lagar de där träverkare. Ja, det finns. Ja, det finns. Jag vet att det är många som säger till Sverige. Mm. Det är mycket viktig kunskap med andra ord att ta vare på i de gamla bilarna här. Jätteviktigt och det är ju den motoriserade kulturarven. Ja. Tar mycket tid. Jag köpte den första. Nej, men det sista är väldigt fint att dere lager lite liv på 17 maj och i centrum också när det är aktiviteter här och det är ju otroligt vackert skue också. Ja då. Så får dere ha lykke til videre rundt omkring på veien i Nordreisa. Takk skal du ha. Ha en fin, fortsatt fin dag. Ja, du også. Ja, takk for det. Takk for det. Da skal vi gå inn og så skal vi sette i gang gudstjeneste fra Nordreisa kirke. Den er da visst nok forhåndsinnspilt, men gudstjeneste hører med på 17. mai. Det har i tillegg vært en ordinær festgudstjeneste i dag da, i kirka. Kristus. Gratulerer med dagen alle sammen, og vel møtt til denne gudstjenesten her fra Nordreisa kirke på 17. mai. 17. mai-feiringen her i Nordreisa blir jo digital i år, og vi sender derfor denne gudstjenesten som en del av programmet for dagen i kommunen.
be dagens bønn. Nådige Gud, takk for landet vi bor i, for vår grunnlov og vår frihet. Vi ber deg, la ditt navn være hellig blant oss. Våg over landet vårt. Vær med oss mot hovmod og lær oss å være gjestfrie. Gi alle jordens folk og nasjoner et verdig liv i frihet og fred. Ved din sønn Jesus Kristus, vår Herre, som med deg og den hellige ånd lever og råder. En sann Gud fra evighet og til evighet. Amen. Dagens prekentekst, den står skrevet i Salme 127, vers 1-3 fra det gamle testamentet. En sang ved festreisene av Salomo. Hvis Herren ikke bygger huset, arbeider bygningsmennene forgjeves. Hvis Herren ikke vokter byen, våker vaktmannen forgjeves. Forgjeves står dere tidlig opp og setter dere sent ned og spiser brødet dere har slitt for. Det samme gir han sine venner mens de sover. Barn er en gave fra Herren. Livsfrukt er en lønn. Slik lyder Herrens ord. Da jeg var yngre, så opplevde jeg 17. mai som en god og hyggelig dag. Når jeg tenker tilbake, så tenker jeg at det må ha vært sol hver 17. mai i barndommen. Men det var nok ikke helt sikkert at det var det. Uansett så feiret vi dagen med å stå opp tidlig for å se på skolekorpset, som spilte utenfor hjemme klokka 7:30 om morgenen. Før vi gjorde oss klare til å se på det store barnetoget, der begge mine søsken i perioder spilte i korpset. Etter det så bar det videre til vår lokale skole for å spise is, pølser og leker. Og til slutt så var det familieselskap på ettermiddagen på kvelden. Men jeg er litt usikker på hvor mye jeg egentlig tenkte og reflekterte over hvorfor vi feiret nasjonaldagen da jeg var yngre. Det har jo kommet litt mer i voksen alder, når jeg har fått lært litt på skole og sånne ting. Men vi feirer jo at Norges grunnlov ble datert og undertegnet av presidentskapet i Riksforsamlingen på Eidsvoll 17. mai 1814. Så det var en ny grunnlov, og det var en forholdsvis radikal grunnlov i europeisk sammenheng. Og dette må jo samtidig ses i sammenheng med det som skjedde rundt omkring ellers i Europa og i Vesten og denne tiden. Det var en generell frihetstrang og en revolusjonær ånd som blant annet førte til den amerikanske selvstendighetserklæringen i 1776. Og den franske revolusjonen fra 1789 til 99. Det var opplysningstid. Og opplysningstiden vektla fornuften som det indre lys som veileda menneskene til sannhet. Og ved hjelp av denne fornuften så ble verdier som frihet, likhet og brorskap løfta fram. Dette her førte til radikale samfunnsomveltninger, der kongers enevelde ble utfordret. Tanken om at alle mennesker var født frie og like framfor Gud, la grunnlaget for det som senere ble til parlamentarismen og en demokratisk samfunnsordning. Og i denne ånden her så ble også Norges grunnlov formet av Eidsvollsmennene. Men selv om Norges grunnlov var radikal på den tiden her, så skal vi heller ikke hoppe over det som vi i dag ser på som litt problematisk. Eidsvollsmennene representerte jo ikke hele befolkningen når det gjaldt balanse i kjønn, sosial og økonomisk status.
Og så er det jo ofte sånn at når en nasjon skal utforme og meisle ut sin nye vei, så det ofte behov for å trekke grenser og fastslå ens nasjonale identitet når det gjelder kultur, etnisitet og religion. Jøder og jesuiter, de var jo nekta adgang til riket, som det stod formulert. Det ble også satt grenser innenfor riket, blant dem som bodde og levde her. Nomader var per definisjon ikke funnet verdig stemmerett. Noe som blant annet betød for det samiske folk at ikke de ble tatt med eller hørt med når den nye norske identiteten skulle meisles ut. Og så vet vi jo mer om hvordan det gikk nå i fortsettelsen med fornorskning og nedlatenhet og adskillelse. Vi lærer sakte men sikkert å få mer kunnskap om hva slags forhold mennesker har levd under og fortsatt lever under. I dagens prekentekst fra Salme 127 fra det gamle testamentet så beskrives Gud som en bygningsmann. Vi tenker kanskje at Gud er med på å bygge fysiske byer og hus og er med og reiser opp nye nasjoner. Vi kan selvfølgelig ha med Gud i våre bønner og i våre daglige liv, når vi bygger samfunn. Men det kan også tenkes at disse gamle versene snakker til oss i dag om at Gud er en bygningsmann for vårt indre liv. Vi skal bygges opp ved Guds kraft. Kanskje Gud vil at vi ikke skal glemme de verdiene han selv har gitt oss. Fellesskap. Gjestfrihet, solidaritet, omsorg og verdighet. Det handler i stor grad om å ha Gud med oss i det vi gjør, og det å få tro på at vi ikke er alene når vi kjemper mot det vonde og de destruktive kreftene i våre egne liv og ute i samfunnet. Vi har tidligere denne måneden her markert at det er 75 år siden frigjøringen fra okkupasjonen av Norge, som varte i hele 5 år. Og det er absolutt noe å feire. Vi har mange å takke for at de kjempet for landet vårt, mot de destruktive kreftene. Vi er et land med fred, noe vi må sette pris på. Og ikke noe illustrerer det bedre enn at vi i Norge ikke feirer vår nasjonaldag med militære parader og pomp og prakt, men at vi har en tradisjon med barnetog. Barna er jo alltid fremtiden, og barn er åpne og tillitsfulle. Og hvert år siden 1945 så har det gått barnetog på denne dagen omkring i Norges land. Det blir det ikke noe av i år på grunn av koronasituasjonen i landet. Men vi kan fortsatt feire dagen. Feire at vi bor i et land med fred og stabilitet, samtidig som vi anerkjenner at vi ikke skal stoppe opp og tenke at vi er ferdige med å bygge samfunn. Vi er alltid på vei. Vi trenger alltid forbedringer. Og viktigst av alt, så trenger vi å vite at vi er en del av et større og et mangfoldig fellesskap. Ære være Faderen og Sønnen og den Hellige Ånd, som var og er og blir. En sann Gud, fra evighet og til evighet. Amen. La oss sammen be den bønnen Jesus har lært oss. Fader vår, du som er i himmelen, helliget vorde ditt navn, komme ditt rike, skje din vilje som i himmelen så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren
i evighet. Amen. Gratulerer med dagen, og velkommen hit til nedlegging av minnekrans med minnebautaen med Nordreisa kirke. Vi skal starte dagen med Ja, vi elsker, som sangkoret Molly skal synge, og deretter får vi en tale når vi skal legge ned minnekransen. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Furet varmt over vannet med de tusen hjem. Elsker, elsker det å tenke på vår far og mor. Og den saga natt som sänker. Furet varmt over
takk til Mollis. Da det en ære å få introdusere Olaf Hunsdal, som leder av Nordreisa menighetsråd. Hjertelig velkommen hit. Du skal få holde talen når vi skal legge ned kransen med minnebøteren. Vær så god, Olaf. Kjære alle sammen. Til lykke med dagen, 17. mai, våres nasjonaldag. Nå har vi hatt fred her i landet i 76 år. Og det en viktig grunn til å feire og juble og gå i tog. Fred ingen selvfølgelighet. Jeg tenker at kanskje minnesmerker som den vi har her på kirkegården hjelper oss til å opprettholde freden. Og minnes viktig. Her står vi ved minnesmerket som forteller oss hva vi som folk kunne legge bak oss i 1945. Krigens elendighet. Her minnes vi ungdommene Johannes, Hjalmar, Arne Rikard, Olaus og Sverdrup, som sammen med tusener av andre ble frarøvet livet av nazismen. Vi trenger slike minnesmerker. For kort tid siden kom det ut en bok som heter nettopp Minnesmerket. Det en bok om noe som har vært omfattet med mye mystikk og hemmelighet. Og den handler om krigen og Sørøya. Det ordføreren i Hasvik, Eva Danielsen Husby, som forfatter. Hun har tatt utgangspunkt i en henvendelse fra den russiske ambassaden i Oslo om å få hjelp til å sette opp et minnesmerke over 6 russiske flysoldater som i tjukk skodde tidlig om morgenen den 17. juni 1944 styrta inn i fjellet Andotten ved Sørvær. Flyet, det var et amerikansk Catalina, kom fra Island og var på vei til Murmansk med utstyr for videre kamp mot Hitler. Et amerikansk fly med russiske flygere i amerikanske uniformer med last for alliert innsats mot nazismen. Her måtte også 6 unge mennesker bøte med livet. Det var Nikolaj Romanov, Ivan, Anatolij, Nikolaj Jefimovic, Viktor Vasiljev og Yevgeni. Vi skal ikke glemme, og ordføreren i Hasvik hjelper oss med det, med et nytt minnesmerke i 2021. Her på Storslett, på Gorosomoan, var det fangeleir under krigen. På det meste var det 300 fanger her, og de fleste var russere. De slava, de sulta, og de ble mishandlet. Mishandlet til døde, mange av dem. 50 unge mennesker ble på den måten drept her på Storslett. Restene etter den russiske gravplassen finner vi ennå. Og navnene på 48 av de 50 kjent. For ikke så mange år siden så var det et initiativ her lokalt i Nordreisa, for å få reist et minnesmerke over de unge folkene. Og den ideen, minnesmerke, kan gjerne videreføres. For minnesmerket er forferdelig viktig. Du skal ikke glemme, sier dikteren. Det er 17. mai, det er fred. Det må vi glede oss og feire over. Sang, jubel og barnetog må få prege nasjonaldagen i årene som kommer. Men de siste 6-7 årene så har åpenheten og samarbeidet med Russland og Vesten blitt stadig dårligere. Avskrekkingslogikk og kanonbåtdiplomati får større plass. Forskeren Julie Wilhelmsen ved Norsk Utenrikspolitisk Institutt skriver at rasjonelt og ansvarlig diplomati får forholdsvis lite plass. Om det fører til krig eller fred får vi spørre oss selv om, men i sitt forskerspråk så avslutter hun med at det er samhandlingsmønstre mellom de sosiale enighetene som stater utgjør som er avgjørende. Hør, det er samhandlingsmønstre mellom de sosiale enighetene som stater utgjør som er avgjørende. Hun sier altså at det er ikke bare Putin og Biden som avgjør, men det er vi, folket. I Sør-Varanger kommune, med sin lange grense mot Russland, vet de svært godt om begrepet folk-til-folk-samarbeid. De kjenner historien,
De husker krigen, og de husker hvordan russerne hjalp dem å drive ut nazistyrkene fra landet vårt. I Sør-Varanger lever folk i et høyst naturlig og menneskelig samkvem med sine naboer. Og nettopp det er avgjørende, sier forskeren, samhandlingsmønstre mellom de sosiale enhetene. Altså mennesker til mennesker, naboer samarbeider med naboer. Fred er ikke en selvfølge. Fred er ikke en stabil størrelse som vi eier. Fred er et resultat av aktive valg. Den gamle veterandiplomaten i USA, Henry Kissinger, han er 97 år nå og er også engstelig for utviklingen. Og han sier, vi må opprettholde en dialog og finne områder for samarbeid. Dialog og samarbeid. Så hører vi forsvarsminister Bakke Jensen snakke om at Tromsø-folk lever på en rosa sky når det opponeres mot atomubåtanløp nær byen. Behovet for ubåtanløp har blitt større da amerikanske fartøy nå opererer lengre nord enn før, nærmere Russland, sier Bakke Jensen. Kanonbåtdiplomati. Men det holder ikke. Det er ikke nok. Vi forlanger mye, mye mer samarbeid. Eller som Kissinger sier, en konstant dialog og finne områder for samarbeid. Også her da, i vårt nordreise, i litt mindre målestokk. Fra vår hjemlige stue kunne vi kanskje være for oss også drive litt fredsarbeid. Statsminister Solberg vil hjelpe oss på vei når hun sier det er blitt en hardere og mer uforsonlig tone i sosiale medier. Mange opplever at de ikke kan delta i samfunnsdebatten fordi hetsen, sjikanen og utfordringene er blitt flere og større. Det svekker ytringsfriheten og demokratiet vårt. Vi må kjempe for demokrati, frihet, åpenhet og toleranse hver dag på alle arenaer i samfunnet, sier Solberg. Og det vil vi vel. Kjempe for frihet og toleranse. En god begynnelse ville det da være å ta en alvorsprat med vårt personlige lille nett-troll neste gang vi skal ut på Facebook eller andre steder på nettet. Så her har nok statsministeren rett. Fredsarbeidet starter med oss selv. Og med det, god 17. mai og gå i fred. Så lyser fred over ofrene for krigens djevelskap. For gode ord. Som du sa, fredsarbeidet starter med oss selv. Takk for de fine ordene og
Gratulerer med dagen. En liten blomsterhilsen. Tusen takk. Det er bare da er vi klar for dagens tale. Og da er det en glede å ønske velkommen til deg, Emma Agosha. Jeg vet at du er medlem av Ungdomsrådet, så da gir jeg ordet til deg. Ja. Gratulerer med dagen. Det er med stor ære at jeg kan få være her i dag i kofta mi og holde dagens tale. 17. mai er en dag hvor vi feirer alle som bor i Norge, uansett hvordan bakgrunnen. 17. mai er dagen hvor du kan spise så mye is du vil. I dag så feirer vi ikke bare Norges grunnlov, men vi feirer Norge nå i dag. I dag så feirer vi friheten vår, vi feirer at Norge ble et eget land, og vi feirer at vi mennesker kan få leve i trygghet og frihet. I år så er andre ganger på rad hvor det er en litt spesiell 17. mai, hvor vi feirer uten barnetog og uten potetsekkløp. Derfor er jeg stolt over å kunne være her i dag, og spesielt få gratulere ungdommen. Vi har hatt et veldig spesielt år, hvor det startet med full lockdown, og vi hadde hjemmeskole og undervisning i pyjamasen. All idrett og aktiviteter ble lagt ned, og vi møttes bare så vidt ute i snøskavlene. Men vi sto an av, og sammen kom vi oss ut av snøskavlene. Nå må vi bare huske å ta vare på hverandre. Og det er viktig at vi er ærlige og åpne om psykisk helse. Ordet psykisk helse burde ikke være et tabubelagt tema. I dag er det kanskje mange som sitter hjemme uten den store festfølelsen. Vi har alle behov på å bli sett og verdsatt. 17. mai er en dag som skal samle oss. Men det er like viktig at vi henter frem vi-følelsen, også i hverdagen. Stopp opp og vær oppmerksom, og vi må tørre å spørre og tåle å høre. Vær en god nabo, vær en god klassekammerat, vær en god kollega og vær en god venn. Nå er det ikke lenge igjen til vi alle vil få den nye vaksinen. Og da jeg vil oppfordre alle til å være med på dugnaden og ta en sprøyte for landet. Og igjen så vil vi kanskje få en hverdag som er litt mer forutsigbar. Det er vi ungdommer som er fremtiden. Om 30 år er det kanskje noen i klassen min som er ordfører. Og om 45 år er det kanskje noen fra den nye og fine barnehagen på Høgaga som er statsminister. For nå kan jo alle bli og jobbe som hva som helst fra hvor som helst. Korona brakte med seg nye muligheter i teknologien, og derfor er det viktig at Norisa er med på den utviklingen og benytter seg av de mulighetene det vil gi i fremtiden, både på skolen og i arbeidslivet. Jeg er glad for at Norisa kommune satser på barn og ungdom, for det er vi som er fremtiden. Hva skal da til for at ungdom kommer tilbake til Norisa når vi er ferdig med utdannelse? Norisa må fortsette å satse på barn og ungdom. Det blir en god tilknytning til hjemplassen, og det vil føre til at vi søker tilbake til den gode oppvekstfølelsen vi hadde når vi en dag skal slå oss ned og med jobb og familie. Men like viktig er det jo også å satse på mange jobbmuligheter og helse- og omsorgstjenester. I Norge har vi lov til å være hvem vi vil. Vi har lov til å elske hvem vi vil, og vi har lov til å tro på hva vi vil. Vi har lov til å si og mene det vi vil, så lenge det ikke støter noen. Det har friheten vår gitt oss. Den har gitt oss trygghet og selvstendighet til å ta egne valg. Den har gitt oss demokrati. Grunnloven har gitt oss demokrati. Og det feirer vi i dag. Og det feirer vi også til høsten, når vi demokratisk kan stemme fram en ny regjering og statsminister. 17. mai er en fest. Det er en festdag for alle. Uansett om det er på deg bunad, eller kofte, eller sari, eller hijab, så feirer vi alle det landet og de kulturer Norge har. For Norge er et flerkulturelt land, hvor vi er nordmenn som er takknemlige for å kunne bo og vokse opp i et land hvor man kan føle seg trygg og kalle sitt eget. Derfor er det viktig at vi har gode og rettferdige prosesser som følger menneskerettighetene til alle som kommer til Norge og som sitter og venter på å få en avgjørelse. Det er menneskerett å føle seg beskyttet. Det er menneskerett å bli hørt. Vi må ikke glemme hva grunnloven fra 1814 og demokratiet har betytt for Norge og nordmenn. Jeg er stolt av å være norsk. Jeg er stolt av å være samisk, og jeg er stolt av å være kvensk. Jeg er stolt av å være ghanesisk. Jeg er glad for at jeg kan være meg selv i Nordreisa. Mitt største ønske er at alle kan få være like glad i uansett opphav, livstro eller legning. Og at alle ulikheter er akseptert, for innerst inne så er vi alle like. Og at ikke bare utseende skal kunne stemple hvem eller hva man er. Jeg er stolt over å være reisaværing,
og jeg ønsker alle i Nordreisa en skikkelig kul 17. mai-feiring. Gratulerer med dagen! Tusen hjertelig takk, Emma. Ja. Oi. Viktige ord du kommer med, at det er viktig å være seg selv, og at vi faktisk får lov til å være oss selv. Ja. Veldig enig med deg. En liten takk for at du kunne komme, og at du ville holde dagens tale i Nordreisa. Tusen takk. Hva skal du gjøre resten av dagen? Nei, nå skal jeg møte noen venner. Vi skal bare kose oss litt. Jeg tror de har hørt på det her, og hei, hvis dere ser på det her. Så skal jeg være med ditt familie senere. Tante og søskenbarnene mine og mamma. Hørtes veldig koselig ut. Ja, du får ha en fin dag videre. Ja, du og dere også. Ja, tusen takk for det. Vi har sendt invitasjon til alle barnehagene og skolene i kommunen om å ønske at de skulle sende oss inn bilder, dikt, sang, si hva som helst. Og nå skal vi få et lite klipp av det som er kommet inn til oss. Så kos dere med det. Ja, vi ønsker dette landet som det stiger frem. Fulet er blitt over vannet med de tusen hjem. Elsker, elsker det og tenker på vår far og mor. I dag er det 17. mai. 17. mai er den dagen vi feirer Norges nasjonaldag, bursdag og grunnlov. Vi feirer at Norge er et fritt og demokratisk land, og at vi kan si hva vi vil, hvor vi vil, når vi vil. Vi feirer dagen med familie og venner, god mat, klær oss i fine klær, heiser alle flagg og går i tog. I dag for 207 år siden var det 112 menn på Eidsvoll, og da fikk vi vår grunnlov. I dag feirer vi at flagget også blir 200 år. Fargene i flagget vårt symboliserer frihet. På grunn av korona må vi holde avstand og kan for eksempel ikke gå i tog. Men selv om vi må holde avstand, kan vi fortsatt feire med de nærmeste. Jeg håper at alle får en fredfull og fin 17. mai. Takk for meg. Hvordan feirer du vanligvis 17. mai? På 17. mai, før korona, pleier man å gå rundt i tog, vifte med flagg, gå forbi sykehjemmet og synge «Ja, vi elsker». Hvordan brukte du vanligvis å feire 17. mai? Jeg pleier å feire 17. mai med folk. Jeg
Jeg brukte å feire med familien min og gå i tog. Ha det gøy med å samle russ. Vi spiste is og pølse. Men er det noen som skal pynte seg? Jeg! Det er min nye kofte. Min nye kofte. Jeg skal ta på min... Jeg skal ta på min egen film-greie. Men hvem skal dere være sammen med på 17. mai? Jo, jeg tror det. Vet du hva jeg skal gjøre på 17. mai? Men hva du skal gjøre? Jeg skal gjøre alt mulig. Hvem du skal være sammen med? Hva skal du gjøre på 17. mai? Feire og spise godteri. Spise godteri? Ja, hvordan bruker du å feire 17. mai? Å rope hippura. Rope hippura. Bruker du å gå i 17. mai-tog? Vi skal dra på biltog. Dere fer på biltog, ja, for det er det man gjør nå. Hvorfor må du kjøre biltog? For det er korona. Det er korona. Kajsa? Hva skal du gjøre på 17. mai? Vi skal spille opp, og jeg har tenkt til å gå i 17. mai-tog hjemme. Ja. Hva du skal spille? Roblox. Ok. Skal du rope noe der hjemme da? Ja. Når du feirer 17. mai? Hipp hurra! Hipp hurra, ja. Jeg skal. Det er det, Lo. Når det blir 17. mai, hva skal du gjøre da? Si hipp hurra. Si hipp hurra, ja. Og så gjør sånn. Og vifte med flagget, ja. Det skal jeg også. Det skal du også gjøre. Ja. Nå. Hva er det vi må rope på 17. mai? Hipp hurra! Hipp hurra! Man kan si at 17. mai er bursdagen til Norge. Det var den 17. mai i 1814 at Norge fikk sin egen grunnlov og ble et land som bestemte over seg selv. Frem til da var det Danmark som bestemte over Norge. I årene før 1814 var Norge styrt utenfra av en konge som bodde i Danmark. Det var lite frihet og kongen tok med Norge inn i en krig som Norge ikke ville være med på. Derfor ville flere mennesker i Norge at vi skulle få bestemme over vårt eget land og ha en egen grunnlov. Hipp hurra! Hipp hurra! Norge har bursdag i dag! Hei,
Brage. Hei, hei. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen, og tusen takk for at du tar deg tid til å komme til Nordreisa kommune. Det har vært en slitsom, de to siste ukene har kanskje vært litt hektisk for russen. Ja, det har vært lange netter og lite søvn. Det hører med til den tiden vi har vært inne i. Jeg har med meg her Brage Røyland, som er russepresident ved Nord-Troms videregående skole. Vi har invitert deg hit for å holde russetalen, så vær så god, Brage. Ja, tusen takk. Kjære alle sammen, i år som i fjor så har det vært en annerledes russefeiring. Men vi har gjort det beste ut av det. Vi har hatt god dialog med kommunen og politiet for å prøve å gjøre det her så bra som overhovedet mulig med tanke på omstendighetene. Selv om russetiden ikke ble helt som vi kanskje hadde sett for oss en stund tilbake, så er vi fortsatt veldig takknemlige og heldige som fikk en feiring i det hele tatt. Selv om pandemien har lagt noen sperrer for hva vi kan gjøre og ikke, så er vi langt ifra den plassen som har hatt det verst. Vi har fått lov å gå på fysisk skole, mens store deler av landet har suttet bak PC-skjermen. Vi har fått lov å sosialisere oss med familie og venner, og ikke sitte i isolasjon. Så selv om denne tiden har vært tøffere enn det vi enn tidligere, så skal vi være takknemlige for det vi har. Pandemien har hjulpet oss med å innse at vi er heldige som bor i et så fantastisk land som Norge. Vi har det til og med så fint noen gang at vi kan glemme hvordan det var for forfedrene våre som gikk gjennom mye tøffere tider for å danne og oppnå et så fint land som det Norge vi bor i dag. Så selv om jeg i dag hadde trodd at jeg skulle stå foran en folkemengde og holde talen, og ikke bak et kamera, og gå i 17. mai-tog, så er jeg utrolig takknemlig for alt vi har oppnådd, både lokalt og nasjonalt. Nå snart skal vi gå hver våre veier, noen skal studere, noen skal finne jobb, og noen skal i militæret. Og jeg håper alle kommer til å fortsette, og kjempe for å holde dette landet så vakkert, stolt og ærefullt som det er i dag. 17. mai handler om å feire friheten og takknemlighet. Derfor vil jeg bare til slutt avslutte med å si at takk dem som har hjulpet oss med å få feire russetida. Kommunen som har hjulpet oss med å få fiksa russedopp. Politiet og skolen som har gitt oss gode retningslinjer og råd. Helsesenteret som har vaksinert oss russen mot hjernehinnebetennelse. Og ikke minst russestyret som har gjort alt det mulig. Jeg håper alle får en fin 17. mai-feiring videre. Gratulerer med dagen. Tusen takk for fine ord, Brage. Og som ordfører så må jeg si, jeg håper dere alle kommer tilbake igjen til kommunen. Når dere har vært ute i den store verden. Så en liten blomsterhilsen fra oss for at du tok deg tid til å komme hit og holde en tale foran kamera, hvis nok. Men jeg tror det er mange som sitter bak skjermen og ser på talen din. Ja, hvordan feirer du resten av dagen? Det blir vel bare være med venner, spise god mat. Tusen takk for at du kom, og så håper jeg du får en fin dag videre. Tusen og lykke takk til i militæret når du den tiden kommer. Tusen takk. Ja, da ses vi. Ha det bra. Ha det bra. Da skal vi videre i 17. mai-programmet. Og her tidligere i uka så var jeg besøkte Sonja Thun sykehjem og fikk en fin samtale med han Nils og hun Aslaug. Og det intervjuet skal vi se på nå. Vi snakker bare litt om 17. mai, hvordan dere feiret det da dere var unge. Nei, men kjære vene, altså, den tema skulle ikke du ta opp. Ikke. Ikke det. Den skulle du gjøre. Har du lyst til å prate om noe annet? Hva? Vil du prate om noe annet? Nå, du vet jeg om ikke. Men siden først og siden, jeg tenkte å lede noe, men siden det 17. mai, så skal det være helt stille. Hvor i Nordreisa er dere ifra? Hvor du har bodd, Aslaug? Jeg har bodd oppe i Reisedalen, 17 kilometer fra Storslett. Ja? Ja. I nærheten av Sappen da? Hva? Er det Sappen? Nei, på nedsiden av Sappen. Jeg bor på nedsiden, vet du hvor Kjellerskolen står? Ja, ja.
første huset på nedsiden er mitt hjem. Akkurat, det er ditt hjem, ja. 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 Men jeg er ikke noe gift og flytter lenger oppover. Ja, akkurat. Hvor langt da? 4 kilometer ja. Fra hjemmet mitt. Ja, også oppover. Ja. Mm. Akkurat. Så det heter Kvam. Der heter det Kvam, ja. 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 Nils, hvor du er ifra? Jeg må si fra Vestuløya. Vestuløya, ja. Ikke Sørøya, men Vestuløya. Ja, riktig. Borte på Havnes. Ja. Og det er det du nå vel kjent. Jeg har vært der, men... En del. Jeg har vært der et par ganger, ikke så mange ganger. Du er ikke med i det. Nei, faktisk. I din egen kommune. Ja, nei, det skal ikke. Jeg var der faktisk i fjor på 17. mai. Var det? Ja. Det borte? Ja. Ja, det var vel ikke noe 17. mai din. Ja, det var masse folk og pynta seg, ja. Var det? Ja. Ok, ja. Det blir ingen feiring om 17. mai. Ja, nei, jeg var ikke hjemme. Da bodde jo jeg her. Det gjorde du antagelig, ja. Ja. Det jo. Ja. Jeg har jo bodd flere steder i reisa. Ja. For jeg kom hit. Akkurat. Ja, så jeg ble så gammel at de kastet meg hit. Oi. Men her har du det noe fint. Hva? Her har du det noe fint. Ja, har man ikke. Man har jo så fint gammel og bodde fine. Ja, ja. Man har bare mat og drikke og klær og sko og hus og hjem og sånn, så, som det står i forklaringen. Ja. Til så lenge siden jeg er her i min, siden jeg har gått i tog, for eksempel hjemme. Ja. Jeg har jo vært i militæret hele tiden, levetiden, altså. Så det var noe flagg nok, det kunne komme ut av. Enn i din voksne alder da, hjemme på Vestuløya. Hva? Hjemme på Vestuløya, i din voksne alder, hvordan feirer du 17. mai? Nei, det busse. Var man hjemme? Var man ikke hjemme? Nei. Jeg synes i 1940, da krigen ble ut i huset, da var jeg i full fart, da var jeg på Lofoten. Ja. Da var jeg Lofotkar, og jeg er født i 24, så kan du regne selv hvor gammel jeg var. Ja. Ja. Da er du 96. Det er, du er voksen, med andre ord. Ja, jeg finner noe. Ja, det er ikke verst. En årsløg. Men så har jeg jo for det, vet du, etter da jeg sluttet i militæret, da har jeg jo vært ute på sånn scheising, som vi kaller det for. Hva er det for noe? Sverige og Finland, og jeg har jo billig da mor din, hvor du... Vi var jo på busstur. Åja, med bestemor. Med mor din? Ja, min bestemor, og Lille. Ja, var det ikke hun som var sånn... Bussjåfør. Hun hadde jo, hun var formann i... Pensionistforening. Pensionistforening. Ja, det var Nyvold. Ja, det er bestemor. Var det bestemor din? Ja, det er bestemor. Åja, det er bestemor, det er Trine Nyvold. Ja. Åja, jeg er bestemor til deg. Ja. Aha. Det er jo. Og Aminda Fjellheim er den andre bestemora mi. Hun kjenner du sikkert. Hun er jo fra Reistadalen. Ja, da, ja, hun er fra Reistadalen. Ja. Jeg hørte navnet mange ganger. Ja. Ja da. Ja. Hvordan feirer man 17. mai oppe på Kvam? Nei, det var enkelt. Det var bare å komme magen på fotene, jakke på seg og så gå ut. Ja. Nei, jeg orker ikke å fortelle, det var så gammelt. Ja, brukte dere å møtes i Sappen? Vi brukte å møtes i skolen. Ja. Ja, og Alma Gjertnusen ordnet det. Hun var lærerinne. På kjellerskolen? Ja, ja, kjellerskolen. Ja. Så da vi møtes, det var bare lek og ingenting annet. Ja. Ja, jeg husker noe veldig lite av det. Ja. Og det klærne vi hadde, det var komaga og jakke. Ja. Var det norske flagg og... Ja, det hadde vi. Ja. Det var jo pent. Ja. Ja, da flagget er fint. Jeg har ikke funnet ut at det er noen som har så pent flagg som vi har. Det er nok det peneste. Ja. Jeg er enig. Den gamle tiden, det var fattigdom og elendighet. De tider som vet du, det var ikke så forferdelig tilstelning. Ja. Det hadde jo ikke. Det var jo bare skolen. Mm. Det var jo skoleunge, synes jeg. Ja. Ja. Men det var viktig å feire 17. mai likevel. Det var en viktig dag. For det, vi gikk tog i bygda, hele bygda fra skolen. Og så gikk vi i tog en lang strekke bortover og så tilbake igjen. Mm.
träffade vi någon människa där som hållte på att arbeta. Så det var ju många gamlingar då i den tiden. De spadde potet och grön upp. Oh ja, på 17 maj. Jag husker som en guttunge. Ja. Vi hade en lärare i Trondheim, han hette Grødal. Hjalmar Grødal hette han. Han var sån en idrettsmann. Direkt bara vinter och sommar. Ja. Ja. Och han var sån med den där luringen. Ja, han var en luring. Ja. Och så kom vi, gick vi ut och så anstannade vi med maden i. Så gick vi ner till den maden och så ställde han oss upp. Och så började vi att sjunga. Bröjte sig i rödning i svart åt skor. Plast till en stue och mull till en plog. Det trang vi nu huska. Jeg var bare guttung. Og det eneste jeg har som jeg husker etter. Ja. Hadde dere korpsmusikk? Var det noe trom? Nei, vi hadde ikke noe musikk. Ingen musikk, nei. Han måtte bruke stemmen sin og synge selv. Han måtte selv synge. Ja. Og synge og være glad. Ja, ja. Ja da, vi var jo et menneske. Vi var jo nok så mange unger, synes jeg. Men det kunne vi jo skryte. Vi hadde kommunens fineste skole. Ute på Vestuløy? Størst skole i hele kommunen. Ja. Ja. Og den skolen han hette Fjellmå. Ja. Den var bygd, fortalte de noe til meg. At den var bygd altså for internat. Og dem som var, de unge som var i Uløybukta, skulle gå der borte. Men om det er sant, det tør ikke jeg å legge handa på låret. Hva er det du husker best fra første skoledag? Nei, det er like til skolen, så det var noe, det var noe da. Ja, du vet at det er noe forskjellig. Er du en gutt eller en jente fra Fiskø? Ja, dere med jord og skog, og vi med fiske og fiskebruk og alt sånt. Mm. Sjøen, det er vår. Det er livet. Ja. Ja, det er livet. Ja, Aslaug, hva har vært ditt arbeidsliv i? Ja, livet var slik, sier du. Ja, det var. Sa du noe til meg? Ja, jeg spurte hva du har jobbet med i dine virke. Jeg har vært hjemmeværende med dyr og... Det hadde jeg stelle med. Ja, hva slags dyr hadde dere? Vi hadde kyr, og vi hadde hester, og vi hadde sauer, og vi hadde geiter. Jeg har kokt så mange ostegryter som det finnes seg. Ja, det var noe det man styrte med. Det kommer god maten fram. Ja. Og mamma hadde 6 gutter før hun fikk meg, så jeg måtte være hjemme og hjelpe henne. Så det var ikke å flytte ut av huset før hun ble voksen. Hun var 24 år når hun gifte meg. Mm. Og da først da flyttet du? Og da flyttet jeg 4 kilometer på øversiden. Ja. Da ble jeg gift, det heter Kvam der hvor jeg ble gift. Ja. Og hvor mange barn fikk dere? Nei, vi hadde bare en jente. Ja. Og jeg bodde 10 år i land med svigerforeldre. Det går ikke an å lage noen unger. Nei. Og være litt forsiktig. Det var nok når man er en. Ja. Så det er noe sånn. Og dermed ble det bare en. Ja. Det var 36 år før vi fikk huskjul. Ja. Så det har vi nå enda stående der. Mm. Og det er bygget på det. Mm. Ja, sånne greier var det den tiden. Ja. Nils, hvor mange barn fikk du? Ingen. Ingen barn? Ingen barn. Nei, men du har vært gift? Gift, ja. Ja. Gift av meg i 48, ja, jeg var bare ung gutt. Ja. Ja. Neida. Ingen barn. Mm. Du har stor familie, da. Hva? Har du stor familie? Om jeg har? Ja. Ja, det er en med de verdens meste familie, og det er Johansen-folket. Ja, dere er mange. Det finner jo alle stand. Ja, men kan dere tenke om viktigheten av å feire 17. mai nå i 2021? Ja, det er, det er jo lite feiring. Ja, nei, skjønner vi har noe ordnet her ut for stua og alt, og vi skulle sitte sammen.
som kongen liksom. Ja. Må se når den gikk med tog, vet du. Ja, det hadde du planlagt. Ja, vi hadde planlagt det, ja. Og... Du og Aslaug. Det blir vel ingen tog. Nei, det blir ikke vanlig tog, men sangkoret Molle skal komme og synge her utfor. Skal de det? Kommer de og synge? De skal komme og synge, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, så da kan dere sitte på balkongen og vinke som kongen. Ja, det skal vi gjøre. Ja. Vi har en herlig konge. Ja, det har vi. Ja, det har vi. Vi har en fin kongefamilie. Ja. Nei, men det var veldig koselig å prate med dere. Ja, takk i like måte. Du får noe takk for det at du stikk innom til oss. Ja, det var hyggelig. Og avna til Sa. Jeg var sikkert glad når jeg fikk snakke med deg. Ja, det håper jeg. Jeg synes det var veldig koselig å prate med dere. Ja. Da skal vi gjøre et lite test her. Nå hører jeg ekko i mine egne ører. Hvordan gjør jeg det her? Vi prøver å sjekke status på 17. mai-stemningen. 17. mai-stemning her rundt om i kommunen. Hvis jeg får den ekkoen bort, så tror jeg det kan bli bedre. Og først tenkte jeg vi skulle prøve å ringe noen i Storvik. Og der ser jeg at vi har... Jeg ser at vi sier rett navn. Det er i hvert fall kommet til Viken. Og jeg tror det er Julie. Hei, Julie. Gratulerer med dagen. Og du er ute og går i 17. mai-tog. Vi forbereder her til Viken sitt langtog. Det er... Vi holder på å samle troppen her. Det er flagget, og det er nydelig vær. Og spekthoggerne har vært og hoppet ut i fjorden i dag. Fantastisk. Vi samler troppen og er på tur i tog her. Kjempebra. Hele storfamilien. Hele storfamilien. Festkledd i kofte og bunad og finstas. Kjempegreier. Og dere har spist god mat, og ungene har fått så mye is som de vil. Vi har hatt frokost, og nå skal vi spise kjempemåltid, tapasretter. Alle bidrar som vanlig. Og da er det fritt fram i isfryseboksen. Det høres veldig bra ut. Du har en fantastisk bunad på deg. Hva det er slags bunad? Det her er Troms festdrakt. Der mistet vi lyden. Ok. Prøv en gang til. Ja, det her er, det er Troms festdrakt. Og ikke bunad, men festdrakt. Kjempeflott. Og fint pyntet på håret. Det har du fikset selv. Det har jeg fikset selv. Ja. Her er gjengen. Nå begynner vi. Nå er det like før. Like før avgang. Ja. Det ser ut som dere koser dere. Vi koser oss veldig, og vi har gledet oss. Og selv om året er helt annerledes, så trives vi jo best i lag. Til lykke med dagen, dere også. Du må hilse gjengen din så mye, og så får dere ha en riktig fin feiring resten av dagen. Gratulerer med dagen. Takk, takk. Ha det bra. Ha det. Ja, det så ut som at det funket. Det er artig å gjøre ting man aldri har gjort før. Vi har også invitert kulturskolene med oss til 17. mai-feiring, så nå skal vi få se et innslag fra dem. Vær så god.
Da skal vi prøve å ringe opp en til innbygger for å høre på 17. mai-status. Odd-Erik Hansen på Krakenes, hei. Er du der? Ja, hallo. Heisan. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen til deg også. Hva skjer på Krakenes i dag? I dag skjer det ikke veldig stort her. Det er så flott vær, så vi har bare koset oss og holdt oss familiært. Høres bra ut. Har det vært noe tog? Vi gikk, jeg og Turid, vi gikk rundt huset med hun i tog i morges. Det er stort sett det eneste vi har gått tog i dag. Du tar kanskje en runde til i ettermiddag også? Ja, kanskje vi skulle ta og våge oss helt opp til veien. Og så har vi spist litt kake, og nå er det snart klart for grilling. Og... Ja, det har du fått is? Det er en virkelig flott dag i dag. Har Turid gitt deg is? Is har jeg ikke fått enda. Jeg lovde i kveld at jeg skulle få det, så jeg håper at det er sant. Ja, har du sett noen naboer? Ja, det har jeg også sett. De har også holdt seg veldig sånn familiært. Ja. På grunn av det her greiene her da. Så, men vi har hatt, jeg tror vi hadde bra i dag. Krakenes. Vi har lite vind vi hadde, og veldig varmt. Det har vært et fantastisk vær i dag, så det har vi vært heldige med. Mm. Åh, kunne ikke ha truffet bedre. Det er godt å høre at dere koser dere på Krakenes på 17. mai, til tross for pandemi. Ja, vi får håpe det blir likere neste år. Så. Vi håper det. Krysser fingrene for det. Får vi ta det igjen da. Jeg er helt enig. Tusen takk for at jeg fikk en liten prat med deg. Ja. For å kose dere resten av 17. mai. I like måte. Takk for det. Ha det godt. Ha det bra. Da skal vi få se noen innslag fra våres lag og forening i Nordreisa, som vi er invitert til å sende diverse bestillinger av flagghilsen, da. Flaggvinking på 17. mai. Så får vi se hva de har klart å komme frem med. Vær så god. Hipp, hipp! Hurra! Hipp, hipp! Hurra! Hipp, hipp! Hurra! Hurra!
Hurra! Lycka babyn! Till lycka med dagen! Aljonanna, bajvalle! Hurra! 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 Så fint å se at vi har mange forskjellige aktiviteter i hele kommunen. Nå har jeg ringt opp en ny innbygger på en annen side av kommunen. Tror vi er ute på Havnes nå. Hege! Hei! Heia! Hei! Hei! Hvordan står det til på Havnes i dag? Jo da, her står det bare bra til. Så fint. Det ser ut som dere også har sol og fint vær. Ja, vet du, det er sol og det er blikkstilla ute, og vi er så heldige at i dag har vi til og med noen som er ute og padler kajak. Åh, fantastisk. Hvordan feirer dere 17. mai i dag? I kajak? Ser dere dem? Vi ser dem. Fantastisk. Ja, få ikke vinke, gutta. Ja, er det sånn dere... Vi er ute og vi griller pølse og vi koser oss. Og... Har dere gått i tog? Det er sol. Har dere gått i tog? Nei, vi har ikke gått i tog. Det har vi ikke. Men vi har heist flagg, og vi har pynta i båten. Det er jo bare den nærmeste kohorten som er her, så her er det ikke så veldig mange. Nei, se der. Jeg har med meg på baksiden her. Ja, ja, ja. Hei, hei! Hei. Ja. Det ser ut som dere koser dere. Ja da, vi gjør det. Ja, det var veldig hyggelig. Hva sa du? Vi har også et gjeng til som sitter ute i solveggen og nyter godværet. Ja, spennende. Hvem er det? Det her er hun Inger og Marianne, som har fått besøk fra Vestersida. De sitter ute i solveggen og drikker kaffe og... Kose seg med flagg, og vi har en hund som bjeffer. Skal vi se om vi kan klare å komme oss opp til de her også. Vi må bare lukke porten etter meg, sånn at ikke de her hundene ser hva går. Og her har hun Isa pynta seg med 17. mai-sløyfe. Skal vi se. Hei, hei, gratulerer med dagen. Skal dere også si gratulerer med dagen til Nordreisa kommune? Hei, hei! Gratulerer med dagen! Og rop hurra! Her er de pynta med sløyfe, og flaggene er oppe. Og... Veldig fint å se. Fint å se at man koser seg i hele kommunen, til tross for at vi ikke kan møtes i sentrum alle sammen. Ja. Nei, vi må jo kose oss der vi kan. Det er sant. Og heldig med været var vi også. Det var vi. Ingen tvil. Ja. Jeg tror ikke vi hadde satt ute og koset oss hvis det hadde bøttet ned med masse regn. Nei, tusen takk for praten, Hege. Og kos dere masse videre. Ja, i like måte, Hilde. Ha en fortsatt fin dag. Takk for det. Vi ses. Ja, vi gjør så. Ha det bra. Ha det. Ja, da fikk vi en prat med Hege på Havnes også, og nå tror jeg vi har fått besøk utenfor her. Så vi skal ta oss en tur ut. Her er det kanskje en ny lese på gang. Og her har vi Nordreisa Rideklubb. Ja, hei! Hei, hei!
Och så fin. Ja. Hej, är det Cecilia som är chefen här? Och Kristina kan du vara, kanske det är hon? Precis, sitt uppe. Ja, ja, ja. Åh, oh, kanske jag ska göra det. Ja. Aha, hur ska jag göra det här? Jag kör du på den? Ja, det där kanske. Ja. Okej. Okay. Ah, följer man sig ostaslig? Ja. Ja, har dere vært og ridde kortesje i sentrum? Ja, vi har vært i sentrum og litt i boligfeltene på Noen, Hansabakken, Høgaga og Bakson i Tun. Ja, dere var jo med i fjor også. Det er jo med å skape litt liv og røre i gaten når vi ikke kan gå i tog da. Ja, det er mange som har vært ute og vinket og ja. Ropt hurra. Ja, hvor mange hester har dere med dere? 12-13. Jeg har faktisk ikke helt tellinger. Og alle de her tilhører Nordreisa rideklubb? Neida, nei. Det er litt private og noen rideklubben sine. Og det er en god blanding. Ja. Hva er slags hest av hesterasser vi har her? Vi har de tre norske. De to som har vant på seg døle hester, så vi lyngser selvfølgelig en fjoring. Og så har vi et par islandshester og noen sportsponja. Så det er en god blanding. Ja. De skjønner at det er noen ekstra når de er litt pynta. Ja, det gjør de. Jeg synes det er stas. Ja. Skal dere ri videre nå, eller? Ja, nå skal vi vel opp Gammelbruveien, og så skal vi opp tilbake til Tømmernes. Mm. Og dere har med dere mange småtister også, som ja. Blir rekruttert inn i ride. Vi må rekruttere tidlig. Veldig bra. Dere får ha en riktig fin feiring videre. Takk for å gratulere med dagen. Ja, tusen takk. Lige så. Vi ser om vi klarer å komme oss ned herfra uten å... Da lurer jeg på om dere kjenner den her igjen. Skal vi se, der. Det er 17. mai-programmet som Nordreisa kommune sendte ut, og som skulle vært i alle postkassene før i dag. Jeg har fått høre rykter om at kanskje ikke alle har fått den enda. Men på baksiden av den, i hvert fall, så har vi en rebus. Og dem som har sendt inn svaret, der er faktisk kommet inn 115 svar. Vi skal gjøre en trekning på dem etterpå.
Men først så må vi vel gå igjennom spørsmålene. Og da er første spørsmål. Hvilken kopp kan man ikke drikke av? Nå har jeg ikke så mange å spørre her, så jeg tror jeg må svare selv også. Det er da edderkoppen som skal stå på første linje. Spørsmål 2. Hvilket tau kan man ikke trekke? Det er jo fortau. Hvilke duer kan ikke fly? Det er vinduer. Hva heter det som holder til på bakken, men blir aldri møkkete? Det svaret er skyggen. Spørsmål 5. Hva har ben, men kan ikke gå, og mat, men kan ikke spise? Riktig svar der er spisebordet. Spørsmål 6. Hva er svart når du kjøper det, rødt når du bruker det, og grått når du kaster det? Svaret er kull. Spørsmål 7. Hvilket ord på 4 bokstaver blir kortere når du legger til 3 bokstaver? Da er riktig svar kort. Spørsmål 8. Jeg er lett som en fjær, men ingen menneske kan holde meg lenge. Hva er jeg? Pusten. Hva er svart når jeg er ren, og hvit når jeg er skitten? Det er tavla. Her er et skikkelig lure spørsmål. Hvilken måned har 28 dager? Og det er alle. Spørsmål 11. Hvor er havet uten bølger, elvene uten vann, skogene uten trær, byene uten mennesker og fjellene helt flate? Den der synes jeg er veldig artig, for det er jo kartet. Spørsmål 12. De har ikke kjøtt, fjær eller bein, men likevel fingre og tommel. Hva er de? Hansker. Spørsmål 13. Hvilken hage trenger ikke å vannes? Jo, det er barnehagen. Spørsmål 14. Hva er mindre enn mus, men fyller et helt hus? Og det er jo en snegle. Spørsmål 15. Hva blir våtere og våtere jo mer du tørker? Det er håndkle. Og siste, hvilken nøkkel kan ikke låse dører? Og det er en skiftnøkkel. Og hvis dere da har fått alle riktig, så skal svaret her på den grønne linja, da skal svarordet der bli reistotarhaltig. Og det var altså da 115 som visste det, og sendte det svaret inn. Og da skal jeg gjøre en liten trekning. Da har vi laget navnelapper her. Og den første som vi trekker ut, ja, nå har jeg jo glemt å si hva premien er. Men premien blir altså da en softis til verdi av 40 kroner, enten på Bios Café, eller nede på taket, eller på Mix-kiosken rett over gata. Og den første som vi trekker ut, det er hun Henriette Fyn. Gratulerer til deg! Og så skal vi trekke en til. Og da har vi trekt ut han Ask Johan Rundhaug. Gratulerer til deg også. Du kan også hente en softis på en av de plassene. Og tredje som får en premie er Amalie Hallen. Gratulerer, Amalie.
Jeg har vel altså så mange lapper. Vet du hva vi gjør? Vi sier det at alle de 115 som har sendt inn svar på rebusen, dere får en softis hver. Og de plassene som selger softis her i Nordreisa, de har allerede navnene deres, så dere kan velge om dere vil gå på Bios Café, eller ned på taket, eller på Mix-kiosken, så får dere en softis eller en slush til verdi av kroner 40. Gratulerer til dere alle sammen. Da lurer jeg på om vi begynner å komme til veis ende. Nei, vi har enda litt mer sang. Sangkoret Mollis har vært å sunge utenfor Sonjatun, og det skal vi få høre på nå. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Furet herligt over vannet med de tusen hjem. Elsker, elsker det og tenker. Oh,
Da var vi kommet igjennom dagens 17. mai-program fra Nordreisa kommune. I forhold til de softisene til dere 115 som har sendt inn svar, så kan dere hente en softis innen utgangen av mai. De plassene Bios Café og På taket og Mix Sesam har fått navnelisten, så dere skier bare navnet deres når dere kommer og får hente. Og dere kan hente én softis på én av plassene. Og i dag har Bios åpent til klokka 17, På taket har åpent til klokka 20.00, og Mix Sesam har åpent til 24.00 hvis dere nå vil ta den softisen i dag. Hvis dere har spørsmål og at dere ikke har mulighet til å hente den i løpet av denne måneden, eller vil at noen andre skal få den eller sånn, så sender dere en e-post til postmottak postmottak@nordreisakommune.no. Jeg vil også minne om at Nordreisa kino har et program i dag. Og klokka 19.20 så er det mulighet for å delta i et virtuelt 17. mai-tog gjennom Minecraft. Dere finner link til det spillet på Nordreisa kommune sin Facebook-side. Der er en app som man må laste ned, og da kan man gå 17. mai-tog i Nordreisa. Det er 30 kommuner som har meldt seg på det her, som har hatt hvert sine tidspunkt i løpet av dagen i dag. Det der blir veldig spennende, så det skal jeg prøve selv når jeg kommer hjem i kveld. Da gjenstår det bare å takke alle sammen. Først vil jeg takke 17. mai-komiteen, som har vært med å planlegge hele denne dagen. Jeg vil takke dem som har bidratt både tale ved Nordreisa kirke, Olaf Hunsdal, dagens taler og Emma Agosha, og russetalen med Anne Brage Røyland, Nord-Troms motorhistoriske, som har vært utenfor kommunehuset, Nordreisa rideklubb, som har vært utenfor her, sangkoret Mollis, alle dere som har sendt inn svar på rebussen, alle dere som har løst rebussen og ikke sendt inn svar, og så er det sikkert mange av dere som kan se på de spørsmålene og le av dem i etterkant. Og så, da tror jeg jeg husker å takke nesten alle til slutt. Tusen takk Jørn Holm, tekniker, som står for alt som har med lyd og lys og spring med kamera og ledninger og høytaler og mikrofoner hiten og diten. Tusen hjertelig takk og til lykke med dagen. Takk for i dag.